Det är sådana ting som bara, det bara exploderar inne med. Jag blir så sur på folk som fuckar upp de där små grejerna. Folk som går på tricken för att få gått av. Jag blir så dubbel flykicker i trynet. Jag blir så jävligt illsint. Och häromdagen så var det i Bergen på Rema 1000. Var det en som inte visste om man skulle ha pose när han kom fram till kassen. Det begynte han att stussa på. Det spörsmålet kom bardust på han nu. Ska du ha pose? Hur mycket kostar det då? Stod bara och sa 80 öre, det kostar 80 öre och du måste dö med en gång. Eller så kväller det. Du har 24 varor foran på bonden. Vad fan som sejlar trynet ditt? Vad som sker? Du har 3 kilo ost. Hvordan skulle du få dette hjem egentlig? Vad var planen? Jonglere verdensråd hjem eller gjøre det ganske trekk hele veien hjem? Selvfølgelig skulle du ha en pose, filt av litt av en krone og kastet ditt trynet på. Inn i hodet da, det var ingenting som skjedde. For gjør ingenting med det, det irriterer meg sånn, det feig. Men jeg har sinnssykt lyst til å begynne med ting som jeg mener at det ikke voldelig, men det ikke behagelig heller. Og det å puste folk aggressivt i trynet. Sånn kikk sånn. Hver gang folk gjør de små feil. Folk som går inn på trikket bare. Vent! Det var så deilig å gjøre. Og det verste jeg vet er dette. Folk er sånn, rasisme er så fælt. Det var sånn, ja, det har aldri angått meg. Men dette her, helvete. Det bruser i blodet hver gang jeg ser det. For det er skriften i muntlig tale. Hva faen som skjer her? Jeg har lyst til å knekke 4 fingre hver gang jeg ser det. Hvorfor gjør du skriften når du snakker til meg? Det er ingen vits i. Det er ingen andre skriften som noensinne blir vist når noen snakker til meg. Altså, hva sa du klokka? Var 4? Jeg må hjem. Det har aldri skjedd. Så hvorfor har dette blitt så jævlig normalt? At det liksom spredt seg så jævlig farsått. De fleste av dere har gjort det i løpet av livet. For det er jævlig vanskelig å gjøre. Jeg var litt jentete. Bare skjønn at han ikke er en jente. Pronomen er han. Forteller hele sannheten i denne fucking settingen her. Trenger ikke gjøre dette. Og det er så jævlig vanlig at folk har sin egen vri, for dette er det vanlige, men noen gjør sånn, en finger, hele hendene. Sånn som gjorde sånn en gang, og han drepte. Han er død. Satanister, brannskade. Tusen takk for meg. Det var veldig gøy.